Nå skal jeg vise hvordan jeg fisker med det som I utgangspunktet defineres som jerkbait, sånn litt rundt om I Europa og USA. I Norge så kaller vi det wobbler. Det jo et fiskelignende agn med en skje. Og denne måten jeg fisker på, kan du fiske alle wobblere med, stort sett. Altså, alt av sånne wobblere kan du fiske på denne måten. Det som mange gjør, og som helt naturlig, det jo den vanlige monotone innsveivingen med spinstopp. Og det kan funke. Veldig viktig det med å holde stram line. Så når du stopper, så liksom prøv å løfte tuppen litt. Og så sveiver du den ned til betet, og så løfter du det litt. For det stort sett så smeller det I spinstoppet. Så da det veldig viktig å ha stram line, så du kan gjøre mothugget. Så når man fisker inn dette monotont, bare å sveive inn, stopp, så løfter du den litt, og så sveiver du den ned igjen mot betet, så stopper du den og løfter den litt. Det løftet gjør at du har kontakt med betet. Hvis du bare stopper, sånn, så bare mister du helt kontakten, og hugget kan skje uten at du kjenner det. Så ha hele tiden kontakt med betet. Så det den måten jeg liker å fiske best på. Det twitch eller jerk. Små, små bevegelser med stangtuppen, som gjør at dette betet får en helt annen gange enn vanlig monoton innsveiving. Han slår ut til sidene, han går side-side, han kan gå opp, han kan gå ned. Og det det som så gøy med sånne baits, det at du selv kan sette den bevegelsen du ønsker. Vil du at den skal dykke, så beveger du stangtuppen så og så hardt. Vil du at den skal gå opp, så beveger du det så og så hardt. Og dette lærer du deg etter hvert. Det veldig, veldig enkelt. Det liksom ikke noe hokus pokus å gjøre disse små twitchene med stangtuppen. Men du får en fantastisk gange på betet, altså. Små, små twitch ved stangtuppen. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 4, 1. Det ikke noen regel sånn sett om du skal gjøre det en gang, eller to kjappe, eller tre kjappe. Dette finner du det etter hvert. Men det utrolig viktig med spinstopp. Så det skal du ta deg tid til.